Det Rune Fardal. Sitter her I Bergen med Kjell Arne og Andrea. Ja. Dette KE og AK mot Norge. Og vi vant, eller dere vant. Ja. Eller så at Norge tapte. Yes. Litt grann om denne saken. Denne her MD-saken, hvis du tar den først, for det to saker her. Den begynte I 2017. Da fikk dere en jente. Og så ble dere lagt inn på Sydmanske med en gang, etter krav fra barnevernet. Og det var jo barnevernet I Hafs. Ja. Det hun Silje Myklebust, som barnevernssjef, hun vel den da, ikke det? Ja. Så da ble de tvunget inn på Sydmanske her I Bergen. To uker, og så kommer det en rapport. Som da slakter dere egentlig. Ja, og så inn I Granske. Ja. Og det det vanlige mønster da. Barnevernet bruker en sånn familiesenter, og så skal de ta noen, og to uker ganske kort til det å være egentlig, men det jo tydelig at hun, jenta, var bestilt da. Veldig bestilt. Veldig bestilt. Veldig bestilt. Ja. For jeg kikker litt på notatene her. Hun var født 30.5.17. Ut av sykehuset 7.6. Og 20.6. så var de tatt. Da hadde det vært innom Sydmannskal. Ingenting hadde gjort. Ikke noe tiltak. No, nothing. Det litt interessant da, for den bekymringen, den kom fra jordmor I Hafs. Toril Myklebust. Jordmor I Hafs. Og det handlet jo litt om... Min bakgrunn. Din bakgrunn, for hun kom jo da fra Sydamerika. For det var ikke I fjor du kom hit. Nei. Hun har vært her siden 98. 89 mener jeg. 89. Og da begynner jordmor å snakke om bekymring og om å ta blodprøver. Kanskje hun har med seg noen smittegreier fra Sydamerika. Altså, du skjønner, det pendler jo mot rasisme, rett og slett. Men det var en del av den bekymringen da, som lå til grunn for at Hafs gikk inn og tok det barnet på bestilling, og jenta vel 4 år I år, eller nå... Hun fylt 4. Hun fylt 4. Ja. Fikk dere mye samvær da? 4 timer I året. 4 timer I året? Ja. Av en hel dag da, eller? En time. 4 ganger 1 time I året var det Hafs barnevern mente var greit. Som vi vet I dag, så mente MD noe ganske annet. Så Silje Myklebust, som barnevernssjef I Hafs, har altså begått et menneskerettighetsbrudd mot disse. Det betyr at Hafs barnevern menneskerettighetsforbrytere. Enkelt og greit. Absolutt. Jeg så jo Høyesterett gikk jo nå gjennom disse sakene. De tre sakene de hadde I mars. Og da kom de til at 8-9 ganger I året minimum. Og da kan og vi har fire. Og dere fikk 4. Vi har 4. Dere har 4, og dere har det enda. Ja, 1 time. Ja. Men så får jo disse foreldrene, mor blir gravid, og så venter de et nytt barn. Og så flytter de fra Hafs, eller Sunnfjord. Så flytter de I Hardangen. Og hva det barnevernssjefen I Hafs gjør da? Jo, hun sender bekymringsmelding til Hardanger. Hva var det egentlig bekymret? Det var at dere flytta, egentlig? Ja, det var vel det. Og så var det vel det at vi hadde en I hans hjem fra før. Ja. Så det var som en opplysning fra A til B. Ja, så denne saken I MD, den jenta som I fosterhjem, det var en bekymring, så sendte de den videre til Hardanger. Til inn I Hardanger. Og det var jo I januar-februar, omtrent I år. Ja. Før barnet var født, for barnet født I mars, det nye barnet. Ja. Og da tok det vel 3 måneder da, og så undersøkte barnevernet I Hardanger, og så, hva gjorde de? Ingenting. Hvor lang tid brukte de? Nå jo, kan vi si, vi begynte vel først med 3 måneder. Ja. Møte. Men gjorde de de første 3 månedene? Det første møtet var jo hjemmebesitt for å liksom si hei og hvem dere? Ja, ja. Og sånt.
andre hjemmebesitt, det var i forbindelse med et møte, ja. Som vi hadde kalt inn til, ja. For å få en avklaring på hva dere tenker om, hva vil dere ja. Så var det vel i gang satt noe sakkyndige, ja. Som skulle komme en gang etter sommeren. Ja. Skulle starte en sånn sakkyndig gransk. Så da utvidet de fra 3 til 6 da? Vi fikk vel i utgangspunktet kanskje ikke helt sånn indirekte at de gjorde det, men altså tiden gikk jo da. Ja, ja. Når endelig omsider ting skulle starte, så hadde vi beskjed til advokaten vår at de to sakkyndige, ja. Som skulle komme over sommer, de trakk seg av interesse konflikt. Ja. Okay, så måtte en tredje sakkyndig ja, etter 3 måneder ja, så trakk hun seg også ja, så 3 sakkyndig trakk seg på, og, i løpet av 6 måneder 7 måneder og da fikk dere en ny sånn stygg rapport mot dere da, eller? Hva skjedde med banken? Mot oss? Ja. Hva skjedde inne i Hardanger? Nei, det som skjedde inne i Hardanger var jo rett og slett at de ikke hadde noe sakkyndig, så de kunne ikke ta noe sakkyndig gransking. Men de satte inn tiltak, eller må du på ja, sydmansk igjen, eller hva skjedde? Nei, eneste tiltaket de hadde da, for det var et tidspunkt, det var det at de ba oss om å få en oppfølging fra helsestasjonen. Ja. Helsestasjonen hadde dessverre ikke den type oppfølging, men de hadde den type oppfølging i form av koskurs. Ja. Det gjennomførte. Tok et koskurs innenfor den? Ja, det var et kurs som foregikk fordelt på 8 uker. Ja, ja. Ja, en gang i uke. Hva konkluderte barnevernet i Hardanger med da? Alt i alt. Når det, de hadde hatt kom de å ta barnet der, så det var mulig? Alt i alt så tok de en helhetsvurdering, men en sånn 16. oktober, så hadde de et møte, ja. Og ville ha litt informasjon om nåværende situasjon. Hvor er vi nå? Mm. Okay. Så var jo alt positivt, den ene etter den andre, og det var jo bare positivt hele veien. Ja. I fellesskap da, endte det med at barnevernstjenesten i Hardanger handler saken. Handler en sak som ikke de har startet en gang. Ja. Så Hafs klaget dere inn til Hardanger. Hardanger gjorde en undersøkelse. Fikk bare positive tilbakemeldinger fra helse og alt mulig. Fra dag 1. Fra dag 1, og så henla de. Ja, i går. Det er jo ganske interessant da. Når det altså sitter en barnevernssjef oppe i Hafs, først begår hun menneskerettighetsbrudd mot disse foreldrene, og så sender hun en bekymring før barnet er født, for sikkerhets skyld, til Hardanger, som undersøker, og finner ingenting å sette fingeren på. Da har de vel dummet seg 2 ganger? 2 ganger? Yes. Minst. Først så tappte de altså i EMD, og så tappte de med bekymringsmeldingen. Ja. Og nå skal jo dere i møte med Hafs for å få tilbakeført det første datteren, som nå er 4 år. Og da begynner jo saken å ligne på Lobben-saken. Fordi i denne saken, som i Lobben-saken, så ble positive beskrivelser av dere da du var på Sydmennesket. Det var helsesøster på Sandsli, som dere var til stadigvæk. Hadde bare positivt. Den var tatt ut av saken. Den det var ikke relevant. Var ikke folk som vittne? Var det Otto Rollen? Eller? Ja. Ja, det var han. Ja, det var sikkert det. Ja, ja. Det var vel gjerne noe der, ja. Ja, så det er akkurat det samme som skjedde i Lobben-saken, hvor denne jordmor i det tilfellet hadde positive beskrivelser, men den var tilfeldigvis ikke med i Lobben-saken av en eller annen grunn. Vi skjønner jo alle hvorfor. Og dere krever nå tilbakeført jenta. Det gjør Lobben også. Eneste forskjellen er at deres barn er ikke adoptert, men det er Lobben. Og foreløpig så har tingretten da nekta Lobben-saken opp. Den går jo til lagmannsretten. Dere har en mye bedre utgangspunkt, egentlig, siden det ikke er adopsjon, og kortere tid. Lobben er jo 12 år, og her er det 4. Ja. Sånn driver altså barnevernet på. Det gir seg ikke på blanke messingen, holdt jeg på å si. Men vi skal vel bli flere om det, tenker jeg. Ja. Fy flate, vi skal ta Hafs. Vi kommer på besøk til et barnevern nærmere. We come back. Ja, men der ser dere altså.
når et nytt barnevern kommer inn og sjekker hva Hafs egentlig har drevet med, så blir det styrkarakter til Hafs. Og vi var jo på siste møte vi hadde med, det var vel 10 dager siden også, da vi var inne i Hardanger. Og da var det ikke så mye, de prøvde liksom å sette... Ja, de prøvde vel å si at de var bekymret for fremtiden. Ja, ja. Ok, det er fremtid ingen vet. Nei. De var ikke bekymret for nåværende situasjon, for der var alt i orden, men de var bekymret for det som vi ikke vet. Kanskje om 5 år liksom. Ja, ja, ja. Det er litt sånn... Kanskje, hvis vi raner en bank om 5 år, hvis vi setter oss i nå, liksom. Det er jo helt sykt, det er helt sykt. Ja, ja. Nei, men jeg tenker denne saken kommer dere til å få høre mer om. Dette er bare oppvarming. Oppvarming, ja. For vi skal opp til Hafs en tur. Vi skal? Vi skal opp der. Vi skal lage litt... Ja, for dere har jo sendt, eller advokaten deres har sendt beskjed om at dere krever tilbakeføring. Mm. Men det skjønte hvis ikke barnevernlederen i Hafs, stemmer ikke det? Det var uklart om dere skulle ha enten mer samvær eller tilbakeføring. Ja, men vi har jo bedt om begge deler. Ja. Altså øke samværet mot en gjenforening som er liksom den endelige avslutningen. Ja. Det er jo det vi har bedt om. Ja. Og så kommer jo de selvfølgelig og så spør de, hva er det dere ber om? Dere kan ikke få begge deler. Dere kan ikke få samvær, og dere kan ikke få gjenforening. For gjenforening, da er det sånn som prosess, ja. Og så øket det samme, det sier de vel utgangspunktet, og det går ikke, for det motlemmer. Så de liksom tenker som at enten så får dere bare mer samvær, eller så får dere tilbakeføringsprosess. Men skal du ha tilbakeføringsprosess, så må jo samværet økes. Kanskje de trenger en jurist? Ja, kanskje ikke Otto Roll, da. Få inn en som ikke taper i menneskeheten som solen hele tiden, i hvert fall. Ja, og så fikk du et skriv fra Europarådet. Det gjorde jeg vel. Ja, Europarådet følger nå opp hva Norge har tenkt å gjøre for å få til tilbakeføring. Hva svarte Norge da? De svarte så over på meg at de... Er i prosess? Ja. Vel gjerne opp med saken. Ja. Ja. De jobber med, hva var det så du? De jobber med saken. De jobber med saken, ja. Gjenåpning av saken, tilbakeføring. Mm. Og så skulle de komme med en tilbakemelding. Ja. Det tar nok år og dag. Ja. Det er kanskje derfor vi må opp og besøke Hafs snart. Det er jo absolutt. De er de siste nå. Ja. Hun er kjæring der oppe. Hun har gått, Gud vet du, hun har gått og gravd sin egen grav av dette. Den graven kan vi ta. Det er vanskelig å få tak i barnevernssjefen om dagen, for å si det sånn. Ja, veldig. Hun er ikke på telefon, hun er ikke på mail. Vi vet ikke engang om hun jobber, vi vet ikke engang om hun slutter. Men vi skal nå finne graven hun har, sånn. Men da så jeg. Vi begynner vel å lukte og lunte av at det kanskje ikke blir så populært oppi der, så vi får se. Men nå har du fått en liten innføring. Dette var altså en sak som Norge tappte, og barnevernet tappte igjen. Så spørs da, hvor lenge skal de holde på? Det kan bli dyrt for dem, for dette er jo trakassering. Og da snakker vi erstatning. Da er vi i kommune som... Da blir det søksmål på kommunen. Ja. Ja. De har frist i løpet av 3 måneder. Ja. Så de blir enige om det blir sånn eller sånn. Halvparten av tiden har gått allerede. Ja. Akkurat. Ja. Så hvis ikke de noen svarer nå, så blir det gjerne et spørsmål til kommunen om hva vil dere gjøre nå. Mm. Vi krever jo at de gjør noe. Vi krever jo handling. Ja. Pass, de prøver å drøye ut tida mest mulig. Vi må huske på at dommen kom 1. juli. Ja. Sånn, og det er jo en stund siden. Ja. Vi har jo lenge prøvd å få den prosessen i gang. Ja. De bare trenerer, egentlig. De prøver bare å ha all ut tiden. Ja. Ja. Men til slutt så slår jeg tilbake igjen til deg. Ja. Da kan det hende de blir uten både leder og gjerne... Ja, pengelens. Ja. Ja, det er... Folk må slå tilbake. Det nytter ikke å ha sånne offentlige ansatte som trikser og mikser for å ta barn. Dette er åpenbart bestillingsverk. Den jenta skal hjem igjen. EMD har sagt at barn skal vokse opp i sin familie. Og når de hentes av barnevernet, så er det snakk om tilbakeføring som er fokus. Og sånn blir det også i denne saken. Men EMD sier jo også at fosterhjem skal si ikke bare midlertid. Ja. Dersom ting... Omsorgsovertak, så er det midlertid. Ja, for hvis det da er endringer i familiesituasjonen, ja, som gjør at du er i stand til å ta deg av dine barn, ja, så skal de hjem igjen. Ja. Og akkurat som loven, så har disse nå fått et attest fra Hardanger barnevern om at alt er bra med barnet som de ikke ser, men som sitter
Ja, men nå løper han rundt her, nå løper han rundt her. Nei, bare tulla. Tre måneder, kanskje sove. Ja, 7, 6 måneder. Ok, da har dere fått en liten innblikk I denne saken, og så kommer vi sikkert tilbake med mer til hvert. Ha det bra!